Hallo alle sammen, velkommen til min YouTube-kanal. Gjerne sleng opp en like og abonner på kanalen min. Jeg vil si tusen hjertelig takk for en veldig flott helg på RSM-messa, også Retrospill-messa. Lært masse, møtte på flere kjente YouTubere på messa. Og noen av dem var jeg mye sammen med. Og linken til dem jeg var med sammen med ligger i beskrivelsen her. Også til andre YouTubere som jeg hilste på. Det som det er at det har skjedd noe med lydfilen på vloggen, den videoen jeg spilte inn på under RSM-messa. Så noen av de lydklippene måtte kutte ut. Det var så mye at jeg måtte lage en vlogg/hardlist på RSM-messa. Så jeg beklager at videoen ble litt annet enn planlagt. Så beklager de involverte at det ble litt annet enn planlagt. Så jeg gjør det beste ut av det. Så jeg tenkte det er bedre å legge ut noen video enn ikke, tenker jeg. Og jeg håper dere har en forståelse for det. Og håper dere likte den videoen da jeg sa jeg hadde tekniske problemer med den der med lydfilene på det jeg spilte igjen. Håper dere likte den videoen. Redigere. Og håper dere fornøyd. Og så skal jeg love at neste gang jeg på Retrospillmessa og videre vlogging, at jeg tester utstyret litt bedre. Tekniske problemer kan skje, men jeg lærte om enda, og jeg prøver så godt jeg kan. Så her kommer en liten highlist / vlogg fra Retrospillmessa 2019.
Så här driver det att lage och så tegne Sabeltan då. Vi alltså nu är vi ju färdiga med bildsidan på Sabeltan. Ja. Så nu bara visar vi lite av processen fram till där vi är idag. Ja. Simon sitter och tegner, det är lite sånt koncept och produktionsdesign. Ja. Man ska ting se ut, det är ju lite sån allt startar vi. Ja. Allt startar ju på något sätt med ark och blyant. Ja, ja. Selv om det är digitalt. Ja. Når man finner uttrycket så finns det man det, og så etter hvert så bygger man det opp i 3D og modellerer det opp da. Tøft. Både skelett og tekstur og satt i bevegelse. Det er morsomt å høre hvordan man vet i bakgrunnen, hvordan man lager sånne tegnefilmer sånn som dette her. Så du ser, det ser jo liksom dem som på en måte lager hakkebakkeskog og sånn, ja. Det er sikkert samme konsept. Jeg vet ikke om det dere som... Det vi som gjør det. Det, ja? Ja, ja, ja. Ungene mine ser jo nesten daglig på det, så da. Ja, det hyggelig å høre. Det blir vi glad for. Ja. Så... Ja, nå kan du spørre om alt. Jeg bare sånn... Ja. Du toucher litt overflaten. Her ser jeg det. Du tegner og koser deg. Det det jeg gjør, vet du. Ja. Kjempeflott. Ja, men det utrolig. Nei, men det jo... Liksom... Det jo, må jo være den kuleste jobben i verden, å få lov å sitte hver eneste dag og tegne pirater ja. Som driver og gjør fine skatter, slåss mot aper. Og så du får en sånn barnedom, selvfølgelig, så du har sikkert vært i Skyttavika i noen barndom. Og... Jeg husker det selv, ja. Det, jeg mener det jo, vi har jobbet på denne filmen her i et par år nå. Har det blitt to år på dette? Ja, ikke helt fra scratch da. Ja. Jeg jobbet hovedsakelig med det første året. Ja. Man må starte skisse karakterer og prøve å finne ut liksom, definere hva det er. Hvordan man oversetter det her fra sceneshow til animasjonsfilm på en måte da. Mm. Og det som kult da, at halve jobben jo å se gjennom alt av gamle mennesker. Liksom, se, finne fram bilder, se på kostymer, se på sceneshowet. Det er så nostalgi-tripp, altså til da jeg var liten på en måte, og så det liksom som femåring eller hvor jeg var. Ja. Det er drømmejobben å sitte og tegne og kose seg. Og... Det er veldig, veldig gøy, altså. Ja. Og så ikke minst, det her er jo, min del av det er jo den skissekaren. Vi prøver å jobbe ganske effektivt for å få opp noen bilder så på det hele teamet kan vurdere det. Mm. Og så er det jo da noen andre som sitter i månedsvis og lager det her i 3D med liksom et skelett og farger og så reagerer riktig på lys og alt så man kan animere det her og få det til å bli i filmen da. Ja. Så det en ekstremt takknemlig rolle sånn sett da. Ja, det er helt rått. Så dere lager også reklameartikler og sånn også, eller? Sånn bare? Ja, vi har jo mye prosjekter som går parallelt da. Ja. Det er jo stort sett en til to storfilmer som går hele tiden. Så, men samtidig så er det mindre små produksjoner, både som kommersielle og ikke kommersielle. Sånn som diverse musikkvideoer, faktisk reklamer, og ikke minst da prosjekter som tar inn til Sabeltan. For eksempel har noe samarbeid med Milan og tror jeg, i forhold til Såpe, som er kjempefin reklamer. Som jeg ikke vet om dette er YouTube, men det blir kjempefint. Dette er helt rått å se dette i real life, hvordan dere jobber. Ja, ikke sant? Det er jo så gøy å kunne komme og vise frem også, da. Jeg mener, det er jo når vi sitter og jobber med det, så er det jo at alle er jo bare fokusert på å pushe der til å bli absolutt best mulig. Mm. Så man tar seg aldri tid til å ta et step back og se hvor kult det faktisk blir. Da. Ikke sant? Så det er gøy å kunne komme hit og bare sitte og vise liksom, hvordan vi jobber og... Ja, ikke sant? Også, i tillegg så blir det sånn at dere har sikkert noen barn som ser på disse hakkebakkeskogene blant annet og alt det der. Og får tilbakemelding fra at ungene mine ser på dette, sånn som ungene mine elsker disse dere lager også. Det. Det er så kult, altså. Ja. Det er jo det som er gøy på en måte. Men når man sitter med det for dag til dag, så er det liksom, noe av magien blir jo litt borte på en måte når man ser baken liksom, sånn sett. Mm. Men samtidig når man ser det ferdige produktet og ser hvordan folk reagerer på det, så er det jo liksom uforståelig hvordan det blir så fint som det blir. Nei, dette er imponert. Det er helt rått. Det er kjempefint å høre, altså. Ja, men... Filmen kommer til å bli superkikk, altså. Så... Ja, dere får kose videre, og så får jeg tusle videre og se. Ja, takk for samme. Thank you.
få håndbrekket. Ja. Det så mye du måtte på. Og han kommer. Han kommer seg. Kommer seg, kommer. Og koser seg, vet du. Det var sånn at han var på. Så har du blinket hvis det en sted. Ja, da. Og så kan du, har du nærlys og fjernlys på hvis vi trenger det, eller om du vil blinke med lyset her. Gå og hils på de du møter, da. Å, det er alt det her. Sånn, nei, jeg sa fjernlyset. Fjernlyset her, ja. Du får mer oversikt med virkeligheten nå. Såpass, ja. Er det konsentrert, ja? Jeg har ikke kjørt med gir for et par lastebil. Det er noe på den du kunne. Det her er... Oi! Last på greier, ja. Ærlig? Jeg skal bli trafikklærer, jeg, så da... Ja, skal du det? Ja, skal faktisk utdanne meg til det, så da... Ja. Det er jo det vi driver med primært, så det er jo... Det gjør det. Vi kan ta det som er rundt. Kjører du deg tilbake og... Topp trafikkskolen. På Kulturø, skal jeg gå på trafikklærerutdannelse på Kjellik. Ja, da vet jeg. Til neste høst, så er det jo tatt fag opp og glider. Ja. Det er jo inn, jo. Ja, okay, jeg husker ikke hva sånn giringssystem er på lastebiler, men... Nei, det er forenklet litt, da. Det er et personbil-girsystem som er satt opp på den. Okay. Sånn at for normalt så hadde du hatt splitt og høy og lav. Ja, så jeg tenkte jeg skulle skaffe meg det girspaken du kan kjøpe på eBay, sånn høyt, lavt og sånt, jeg tenkte. Ja, men det... Nei, det klart det bare å kjøre det. Ja, dette her jo helt... Er det noe dette jeg har på kontoret deres da, på Stafford-skolen? Ja, det er jo... Det er jo simulator for mengdetrening i forhold til elever. For det er jo flere og flere som har vanskelighet for å øke sur hjemme, og da kan det være et veldig løsende behag. Hvordan er det sånn spesielt fra leverandør, sånn spesialisert særlig? Ja, det er svensk utvikla, det vi bruker i skolen. Ok. Tøft. Nei, dette her er helt drømmesettet. Endelig gir, da. Men dette her er ganske rått. Så bra. Skal du se på tegneshow? Hæ? Skal du se på tegneshow? Ja! Ja, nå. Da begynner vi med. Hva slags frukt og grønnsak er det? Mango, ikke? Det er bare rop uten å gjøre det. Ja, nei, det kan være rart på det, men jeg mener at den er egentlig et bønne, men det er en mango. Så setter du øya her oppe på toppen. Nesa i midten, litt strekk ned der, og så et fint smil. Skal vi våkne opp munnen og ha i det tunge? Ja! Bra, alltid si ja til tunge, for det blir morsommere, se her nå. Jeg må sette noen tennene først, altså. Her har vi noen tønner, ikke sant? Ja, vi kan ha litt sånn barter der. Nei, skal vi ta med noen armer i samme area? Her har vi en arm her, bare en arm. Der! Nei, skal vi ta smil eller føtter først? Ja, vi tar føtter. Her har vi en fot her, har vi en fot her. Tre tær! Kommer vi til sammen. Der. Ok.
så ska vi ta en spide och dra ut det tunga när man lär det. Ja, det är helt riktigt. Det får 100 poäng för det. Jag sa det, sa då, men ska få 100 poäng likväl. Okej, okay. Då ska jag lära oss att dra ut. Så här, vi börjar här uppe. Dra vi den ut sån. Och så drar vi en strek ut där. Den är liksom hur lång du vill ha från lång. Då börjar vi där igen, går runt tillbaka. Sån, har vi tunga. Och så tegnar vi en strek för att markera insidan av munnen. Se här nå, då tegnar jag mörkt, för det är så inre munnen. Och när du tegnar mörkt, då får du fram denna, då har du fina, hvite kanibrenner. Och så ser tegningen mer tredimensionell ut, så blir det mer av liten på en måte. Ja, då är Karina färdig! Ører? Är det viktigt med ører på Karina? Vill du ha ører? Ja, det är bra. Då ska du få det. Så står vi på. Så. Där. Åh, har vi kanin. Okej. Där har vi alltså en standardkanin, men hvis du ska lage tegneserie eller spill eller bara kose dig mot. Hej. Vill du ha kruse på? Jag kan du få underbukser, ja, men ska vi se. Nej, det blir för att ta på underbukser, tror jag. Greit. Det är sant det du säger. Alltså det är lite kjøligt, selv om det är sankansk. Så ska du ut så sök för att få på varme underbukser för dig. Ja, nej, det är inte måste. Så där har vi det. Men hvis dere ska lage spillfigurer, tegneseriefigurer eller andre typer kule karakterer, så må dere variere. Så ser jeg nå, da brukte jeg mangoform. Men hva om det hadde vært en rundring, en appelsin da, eller en, nei, kan man si, en trekant, eller, eller en pære, ikke sant? Sånn. Nå kan vi jo lage forskjellige typer kaniner. Så vi bruker egentlig den samme kanina. Vi bare setter på forskjellige former for å variere. Så kan vi da ta. Hvis vi tar den da. Skal det være store eller små øyer? Store skal det være kjempestore da. Ja. Skal vi for eksempel ha megastore? Skal vi ha sånne øyer? Der. Slappa du helt gær. Jeg kaller det underbukser. Okay. Se nå, nå er vi snart. Men se på den, den har ganske store ører, ikke sant? Hva med den da? Skal vi ta veldig små ører for å få litt kontrast? At alle er forsiktig. Ja, det går over. Da gjør jeg bare. Ja, da gjør jeg bare sånn, for eksempel, ikke sant? Da får vi sånne ører i stedet igjen. Hva med føtta? Du kan være gigasvære. Det var rett og slett sånn helt mega, sånn psyko-digle. Der er så svære tær her i, en bo-tippen. Bare fylle der, ikke sant? Litt med halen oppå der. Ja, det er ikke en trullet, altså, det er en halen. Ok, så... Nei, armer! Jo! La-la-la-la-la-la-la-la-la. Her er vi litt norm her. Her er vi litt norm her. Der! Og så kan vi ta... Trollolot! Tannbørsten! Pusse tennene litt grann da, vet du. Underbukser! Ja, ok da, sitter vi i det stedet. Er det noe som har lyst på tusj? Du, det her er magisk tusj, tenk at dere tegner like bra som en bils. Ok, ja, og hvis det er korken. Og klar, hvem skal du få? Da tar vi underbuksa. Sånn, skal vi se da, der. Sånn. Den er prikkete. Sånn. Der! Så tar vi neste. Små eller store ører på den. Nei, unnskyld. Øye. Små, ja. Fordi at de må være litt annerledes enn den, ikke sant? Så her kan vi kjøre på med sånne øyer. Skal vi ha stor nese da, eller? Ja! Ja, men den kan... Se på den! Ja, og så kan den være den, og kan den være helt der. Sånn. Og så kan vi ha vampyr, tror du. Ja, vampyr kan den. Vi kan da kjøre på med rød nøsse. Riktig. Og så, hva med øra? Nei, vi tar bena først. Skal vi ha lange ben? Lange ben. Ja, jeg har lange ben. Tissekanin!
Ja, vi tar en del av dagen. Store fetter! Nei! Ikke sant? Vi må jo variere litt her. Store fetter. Og så hva for da? Langere kort armer. Langere kort armer. Små armer. Små armer. Du kan tisse i dosa. Der! Og så... Der! Ja, men hva gjør han hva dere er på noe sånt? Ja, ja kanskje en annen form, kanskje litt, ikke sant, at det, så her, her bare går mot siden. Kanskje det skal være sånn, ikke sant? At man hverken store eller små, man bare annerledes i formen, for da får vi en helt ny type kanin som vi aldri har sett før. Ja, ja men her da, ok, vi kjører på dere. Hva gjør vi her da? Det var kjempestor undervisning på den. På den? Da skal jeg fortelle hvorfor. Her så har han bena ut, og da viser liksom fram litt av halen bak rumpa. Der har han bena ned, og da kommer halen under bak, og derfor kan vi ikke se halen. Så ikke sant? Der så han litt sånn... Sånn. Pusser, ja, ja. Jeg skjønner at jeg slipper ikke unna underboksen der, ja. Da... Hvor er mitt her, jeg vet jo ikke. Underboksen, der er den, der er underboksen. Greit, da kjører vi på med... Siden dere... Det er sommersesongen. Så kan vi jo kjøre på med... Bikini, burgerløy. Solbriller, det er veldig bra, gutter. Solbriller, ikke sant? Den skal på stranda. Skal på stranda, der ja, sånn. Ok, vi kjører. Den her da, hva skal vi finne på her? Kom igjen da, hjelp meg litt. Hæ? Hva da? Du vil ha bittesmå ører. Ja, da skal vi begynne med det da. At vi kjører på med bittesmå ører. Hva skal vi ha da? Skal vi ha... Øyene som er helt gærne i huet. Der skal vi ha lang nei, du, nå ser jeg som en noe helt annet. Der da. Er den morsom? Blir det bra? Skal vi ha svære, kraftige armer? Nei, jeg tror ikke noe. Sånn der. Sånn. Det ligner ikke på kaninen igjen. Da kaninen min blir så gæren at det ligner ikke på noen. Hva sa du da? Snorkel. Ja, du, det er fryd meg sånn. Der sa du det. Fordi, vet du, den skal på stranda og bade snorkel. Ja. Da må du jo ha svømmeføtter. Der, andre føtter, den skal ha... Hæ? Dykkemaske, ja, du, godt poeng. Der, og så... Nei, hva med denne her da? Hva med denne her? Flytevest! Fordi hvis du skal dykke under vann, så er det bra med flytevest. Nei, men da kan vi ikke svømme ned, da må du gå under! Truse! Ok, her, du, nå trenger jeg hjelp fra en eller annen. Ja! Dere må stå i kø. Her er han først, nemlig. Han har tre barn, så man skal ha en hver sånn tid. Kjempeflott show du hadde. Veldig flott. Takk skal du ha. Det var jo et lite tegnekurs. Tegnekurs som show. Men jeg synes at i denne ledningen her så er det litt viktig at barn oppdager hvor lett det er å tegne. Og hvor bra det blir hvis du bare slipper deg litt løs. Så hele greia er egentlig at barn skulle bare lære seg å slappe av, kose seg mens de tegner. Ikke sant. Og det morro, ikke være redd. Nei, ikke sant. Så derfor tullet jeg litt ekstra da. Men det...
det är viktigt. Vad slags namn ska ha på den skjorta här? Jag kan det, vilken storlek är det? Är det då är det Axel med Axel ja. Med X. Ja. Med X. Nej, med K. Med K. Ja. Axel. Sånn, det var til Axel. Han har bursdag til fredag. Og så er det den her. Nei, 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 du har jo fanget. Du har jo fanget. Ja, hva skal du stå på den? Skal vi se, her er det Elvira. Elvira. Jeg heter Elvira. Sånn. Så har vi den. Det til Sondre. Til Sondre. Ja.